Jerusalems innbyggere har styrke ved Herren, herskarenes Gud, deres Gud. På den dagen vil jeg gjøre Judas stammehøvdinger lik et fyrfat mellom vedtrær og et ildbluss blant kornbånd. De skal fortære alle folkene rundt omkring, til høyre og til venstre. Og Jerusalems folk skal fremdeles bo på sitt sted i Jerusalem. Herren skal frelse Judas telt først, for at ikke Davids hus og Jerusalems innbyggere skal ha større herlighet enn Juda. På den dagen skal Herren verne Jerusalems innbyggere. Som snubler skal på den dagen være som David, og Davids hus skal være som Gud, som Herrens engel foran dem. På den dagen vil jeg søke å ødelegge alle de hedninge folk som drar opp mot Jerusalem. Men over Davids hus og over Jerusalems innbyggere vil jeg utgyde nådens og bønnens ånd. Da skal de skue opp til meg som de har gjennomstunget, og de skal sørge over ham som en sørger over sin enbårne sønn, og klage sårt over ham, slik som en klager over sin førstefødte. På den dagen skal sorgen bli stor i Jerusalem, som sorgen over ulykken i Hadadrimon, i Megiddos dal. Og landet skal sørge, hver slekt for seg, Davids huses slekt for seg, og deres kvinner for seg, Natans huses slekt for seg, og deres kvinner for seg, Levis huses slekt for seg, og deres kvinner for seg, Sjemenittenes slekt for seg, og deres kvinner for seg, likeså de andre slektene, hver slekt for seg og deres kvinner for seg. Amen. Det avsnittet vi her har lest, det er et avsnitt som i flere sammenhenger vises til i Det nye testamentet. Og ikke minst er det sånn at vi både hører vers 10 som et bibelvers som oppfylles profetisk i forbindelse med Jesu død på korset. Vi kommer tilbake til det. Og dernest Jesu undervisning om de siste ting, slik vi finner det i Matteusevangeliets 24. kapittel og Lukasevangeliets 21. kapittel, har hentet meget av sin tematikk nettopp her, fra særlig det 12. kapittelet hos Zakaria, et kapittel som også henger sammen med noen av de sentrale avsluttende kapittel hos profeten Esekiel, kapittel 38 og 39 der. Det har ikke vært uvanlig blant de som utlegger bibeltekstene å se sammenhengen mellom kapittel 11 og kapittel 12 slik at i kapittel 11 hører vi der profeteres om Jesu første komme, mens kapittel 12 taler om Jesu annet komme, nemlig hans gjenkomst. Og vi ser det som nevnes i det 10. verset. De skal skue opp til meg som de har gjennomstunget. Det er et vers som viser til Messias lidelse og død. I det dette er et vers som oppfylles i forbindelse med Jesu lidelse på korset. Vi kommer tilbake til det. Men det er også slik, som vi hørte det i kapittel 11, at Messias lidelse og forkastelse av det jødiske folk, det er noe som forutsies i det 11. kapittelet. Her hører vi hvorledes Israel kommer til å bli rammet av de aller største ulykker fordi de forkaster sin gode hyrde. Messias kalles her for den gode hyrde, og profeten Zakaria
er den som på forbildelig vis skal fremstille hva som er Messias gjerning, og hva som er folkets skjebne når de forkaster sin gode hyrde. På denne måten så går dette kapitlet i oppfyllelse i forbindelse med Jesu første komme. Det vises til ganske særlig vers 12 og vers 13 i Det nye testamentet, når Judas får 30 sølvpenger for å forråde Jesus. De 30 sølvpengene som vi pekte på sist gang, det er et uttrykk for den dypeste forakt. 30 sølvpenger var den erstatning en mann skulle få for en død slave, dersom en okse stanget ihjel en manns slave, så skulle oksens eier betale erstatning, og erstatningen var da 30 sølvpenger for en død slave. Og det er en slik betaling folket da er villig til å gi for sin Messias. De gir ham en skamlønn, og med det finner vi det aller sterkeste uttrykk for forakt fra Israels folk sin side. Dette medfører at når folket så på denne måten har forkastet sin gode hyrde, så er det profeten Zakaria på forbildelig måte skal knekke de to stavene han bærer som forbilde på sin hyrdegjerning. Den ene staven heter miskunnhet eller skjønnhet, og er forbilde på at Gud har gjort en pakt med hedningefolkene, at de skal la hans folk være i fred. Men når Israel forkaster sin hyrde, så brytes staven med hedningene, som har gitt Israel fred med hedningefolkene, og Israels folk blir så gjenstand for hedningefolkenes fiendskap. Den andre staven heter enhet, og er bildet på at den gode hyrde er han som skulle sørge for samhold, enhet og fellesskap i sitt folk. Men når hyrden forkastes, fører det til den dypeste splid i Israels folk, og nettopp dette ser vi gå i oppfyllelse når den store jødiske krig bryter ut 40 år etter Jesu død. I år 66 etter Kristus bryter det jødiske opprøret ut mot Roma. Og i forbindelse med dette opprøret blir det etter hvert dypere og dypere splid og fiendskap mellom de ulike partier innenfor det jødiske folk. På en slik måte at de etter hvert begynner å drepe hverandre, det ene partiet angriper matlagrene til det annet, og så videre, med det til følge at når romerne til slutt omringer Jerusalem, så hersker sulten, ikke først og fremst fordi det var for lite mat, men fordi de har ødelagt hverandres matlagere. Dette er en del av ulykken som skjer. Så går det noen år, og i år 70 er det romerne inntar Jerusalem første gang, og så innledes da kapittel 11 med å tale om den veldige ødeleggelsen som skal ramme Israels folk, og som altså har sin årsak i at folket forkaster den gode hyrde. Vi pekte på sist gang hvorledes dette avsnittet er noe som foregriper det vi hører om Jesu inntog i Jerusalem, da han kommer over Oljeberget og ser byen, står det at han gråter over byen og bryter ut: «Visste du om enn først på denne dag hva som tjente til din fred? Men nå er det skjult for dine øyne. Se, den dag skal komme der fienden kaster opp voller omkring deg», og så videre.
Og dette går bokstavelig i oppfyllelse 40 år senere, når romerne inntar Jerusalem og ødelegger landet. Ødeleggelsen av landet ved romerne i år 70 er forferdelig, men der blir fortsatt tilbake en rest i landet. Landet er ikke helt ødelagt. Katastrofen i år 70 er likevel meget stor. Historikeren Josef, som forteller i detalj om hva som foregår under den jødiske krig, beretter at over 1 million jøder blir drept av romerne i forbindelse med denne krigen. Og ca. 100 000 blir tatt som slaver og solgt i slaveri. Dette var en del av krigsbyttet og den fortjenesten en krigsherre kunne ta seg i forbindelse med en erobring den gang. Det å selge slaver var en meget lukrativ geskjeft. Så slutter kapittel 11 med å fortelle at når folket har forkastet sin gode hyrde, så tar de seg en annen hyrde, som er en ond hyrde. Dette går bokstavelig i oppfyllelse 60 år senere, når den annen jødiske krig bryter ut. Da bryter det ut et nytt opprør mot Roma, og dette ledes av en mann som får tittelen Bar Korpa, som betyr stjernesønn. Og Bar Korpa, han utropes av sin samtids rabbinere til å være Messias, med det til følge at de jødiske kristne overhodet ikke kunne følge ham og være med på han. I stedet forfølger Bar Korpa de kristne han kan komme over. Opprøret ved Bar Korpa varer til det blir knekket 5 år senere, i år 135, og da går romerne enda grundigere og mer brutalt til verks. De brenner av, de svir av, rett og slett hele landet. Hele landet gjøres til en ørken, og det er nesten intet tilbake av jødiske eller israelske innbyggere i landet. Det er en forferdelig katastrofe. Dette er det som skjer i det første 100 året etter vår Herre Jesu tid og vår Herre Jesu komme. Hans første komme, vel å merke. Kapittel 12 ser så ut til, og dette er den konklusjonen ganske mange tekstutleggere har, å være et avsnitt som sikter hen imot Jesu annet komme. Og den viktigste årsaken til at den kommer til denne konklusjonen, er nettopp det vi leser fra vers 10 av, og de siste versene i kapittelet, nemlig at her forutsier profeten at det jødiske folk en dag skal vende om som folk, og den gode hyrde som de forkastet ifølge kapittel 11, det skal de nå erkjenne at det var deres største ulykke og største synd, at de nemlig forkastet ham. For det som forutsies her i kapittel 12 er nemlig nettopp at det jødiske folk skal vende om i den siste tid. Dette er noe som forutsies og som Jesus selv knytter til uttrykkelig i Det nye testamentet. For det første så ser vi at hans endetidstaler i Matteus 24 og Lukas 21, de bruker den ødeleggelse som skal foregå av Jerusalem i årene etter at Jesus ble tatt bort fra disiplene. Denne ødeleggelsen er et forbilde på den ødeleggelse som skal ramme Israels folk og jorden for øvrig henimot historiens avslutning. Men i forbindelse med denne store ulykke som skal ramme Israels folk, skal altså Israels
omvendelse komme til å skje. Dette omtaler Jesus meget kortfattet og kryptisk, riktig nok, i Lukasevangeliet kapittel 21, der han sier: «Først forutsies Jerusalems ødeleggelse», hvorpå Jesus sier i vers 24 i Lukas 21 at Jerusalem skal ligge nedtrådt av hedningene inntil hedningenes tid er til ende. Jesus forutsier med andre ord at det kommer en dag da Israels folk skal få komme tilbake, Jerusalems by, og med det Israels land skal ikke lenger være behersket av og dominert av hedningefolkene, men Israels folk skal få komme tilbake og igjen innta Sion og bygge Sion. Samme sak er noe apostelen Paulus er inne på i Romerbrevets 11. kapittel. I kapittel 9-11 i Romerbrevet behandler apostelen Paulus forholdet mellom jøder og hedninger rent frelseshistorisk. Hva som er Guds vei i frelseshistorien i forholdet mellom disse to gruppene, på den ene side Israel, det jødiske folk, og på den andre side alle hedningefolkene. Og i kapittel 11 forutsier Paulus meget tydelig at den forherdelse som for en tid har hersket og behersket Israels folk, den skal en dag avsluttes. Vi hører at Paulus griper tak i den dom som det jødiske folk har blitt rammet av når Gud selv begynte å forherde dem, slik som vi leser det i Jesaja-bokens 6. kapittel. Og disse avsnittene i Jesaja 6, de vises der til hele 4 ganger i helt sentrale avsnitt i Det nye testamentet. I det det er tydelig at Det nye testamentet ser det slik at den forherdelsesdommen som forutsies av profeten Jesaja i det 6. kapittel, den kommer til sin fulle oppfyllelse i det jødiske folks forherdelse mot Jesus, sin Messias, og mot den apostoliske forkynnelse. Når Paulus så taler om dette, så leser vi slik i Romerne kapittel 11 fra vers 15. «Er verden blitt forlikt med Gud ved deres, altså Israels folks, forkastelse? Hva annet vil da deres antakelse bli enn liv av døde? Ved at de har forkastet sin Messias, har Herren forkastet dem. En dag, sier Paulus, skal de bli antatt igjen. Skal de komme til omvendelse igjen.» Så behandler Paulus dette videre i kapittel 11, og så leser vi slik i vers 25 av i det samme kapittelet. Paulus sier: «Jeg vil ikke, brødre, at dere skal være uvitende om dette mysterium, for at dere ikke skal anse dere selv for kloke. Forherdelse er for en del kommet over Israel, inntil hedningenes fylde er kommet inn. Og så, eller slik, skal hele Israel bli frelst, som det står skrevet: Fra Sion skal befrieren komme. Han skal rydde bort ugudelighet fra Jakob. Og dette skal være min pakt med dem, når jeg tar bort deres synder.» Det sies her altså at den forherdelse som råder over brorparten av det jødiske folk, den skal en dag tas bort. Og det jødiske folk skal med det så omvende seg, komme til å bli et kristent folk.
Og det skal skje når hedningenes fylde er kommet inn. Det betyr, og det sikter til nøyaktig det samme som Jesus er inne på i Lukasevangeliet, Jerusalem skal ligge nedtrådt av hedningene inntil hedningenes tid er til ende. Det at hedningenes tid er til ende sikter til det at den periode i frelseshistorien der evangeliet skal forkynnes for alle jordens folkeslag, lakker mot sin avslutning, og folkeslagene, det er ikke flere som vil komme til omvendelse blant folkeslagene. Da er hedningenes tid i ferd med å gå mot sin ende, og nettopp når denne perioden i historien kommer, er det at det jødiske folk skal begynne å vende om til Jesus som sin Herre og sin Frelser. Og det er godt mulig at det er nettopp dette vi begynner å se i våre levedager. Dette får være sånn i all korthet når det gjelder det rent frelseshistoriske i dette. Det som kapittel 12 hos Zakaria peker på, er at denne Israels omvendelse, den skal ledsages av å skje i forbindelse med en veldig trengselstid for det jødiske folk. Det sies uttrykkelig i vers 2, «Jeg gjør Jerusalem til en tumleskål for alle folkeslag rundt omkring.» Og så i vers 3, «Jeg vil gjøre Jerusalem til en løftestein for alle folkeslag.» Og så sies det, «Alle som løfter på den skal såre seg selv.» Det er en stein som altså er så tung at de som prøver å løfte på den, de bryter ryggen. Det vet noen av enhver som har prøvd å løfte ting som er litt for tunge, da skader man ryggen og kan ødelegge sin ryggrad. Det er noe av dette som skal komme til å skje. Alle folkeslag skal vende seg mot Israels folk, og nettopp i den trengselstid som så kommer, er det at Israels omvendelse skal komme til å finne sted. Den trengselstiden som det her er tale om er beskrevet nærmere i kapittel 14, og vi kommer til å komme tilbake til det neste gang. Det er ikke tid for å gå inn på det i denne sammenheng. Det som er av stor betydning å være klar over er hvordan dette kapittelet innledes. Det sies slik. Dette utsagnet Herrens ord om Jerusalem. Så sier Herren som utspente himmelen og grunnfestet jorden, og dannet menneskets ånd i hans indre. I grunnteksten står disse ordene ikke i fortidsform, men de står i nåtidsform. Altså bokstavelig står det, så sier Herren som utspenner himmelen, som grunnfester jorden, og som danner menneskets ånd i hans indre. Poenget er med dette at ordet understreker at Gud er den som faktisk er aktivt nærværende i skaperverket. Guds skapergjerning er ikke noe som skjedde en gang for x antall år tilbake, og så har Gud liksom trukket seg tilbake og er ikke lenger virksom i verden og i historien. Med å bruke nåtidsform, så peker profeten på at Gud er aktivt virkende i historien. Og like allmektig som han var da han kalte himmel og jord frem av intet, like aktiv og allmektig er han i sitt skaperverk når han styrer historien, og nærmere bestemt av den historie som her beskrives for de jødiske folk. Dette understrekes innledningsvis. Så når alt det fryktelige vil komme til å skje som profetene forutsier i forbindelse med historiens avslutning, så dette er ikke noe som skjer fordi Gud har mistet kontrollen. Tvert om, det understrekes med stor styrke, han er fortsatt den allmektige som styrer historiens gang.
Og nettopp dette er jo også en grunnleggende side ved åpenbaringsbokens budskap. Det er Guds allmakt som skal sørge for å føre historien frem mot dens endelige mål. Dette er også grunnlag for den trøst som Guds folk skal få lov til å eie i slike tunge og vanskelige tider. Vi hører en rekke steder i Salmenes bok at nettopp dette poeng som vi her peker på, det er noe som er grunnlag for trøstetalen fra Herren. Vi nevner her bare eksempelvis Salme 146. Her leser vi slik: «Salig er den som har Jakobs Gud til sin hjelp, som setter sitt håp til Herren sin Gud. Han som skapte, og her står det fortid, han som skapte himmel og jord, havet og alt som i dem er, som er trofast til evig tid.» Og her skal vi merke oss den siste setningen i vers 6, som altså er oversatt slik: «Han som er trofast til evig tid.» Der står det bokstavelig i grunnteksten: «Han som vokter trofasthet», eller det kan også oversettes: «Han som vokter sannhet til evig tid.» Som den allmektige, så er Herren en som står ved sitt ord, og derfor er trofast. Han våker trofast over sitt ord. Og nettopp dette er det jo profeten Jeremia får høre når han kalles, slik vi leser i innledningskapitlet til Jeremia-boken, der han får se et syn. «Hva ser du, Jeremias?» spør Herren. «Jeg ser en stav av det våkne tre», sier han. Det mandeltreet som kalles for det våkne tre i Det gamle testamentet, fordi mandeltreet spirer og blomstrer før alle andre trær i Israel. Og så svarer Herren Jeremia: «Du har sett rett.» Og så lover han: «Jeg vil våke over mitt ord for å fullbyrde det.» Det er den sannhet som ligger i det vi leste fra Salme 146. Herren vokter trofasthet. Han aktivt våker over at hans trofasthet og sannhet ikke skal bli til intet. Og dette poenget som altså understrekes i innledningsordene til kapittel 12, her hos Zakaria: «Som den allmektige er det Herren skal sørge for at hans råd fullendes.» Det blir ikke til intet. Folkeslagene kan rase så mye de vil, Herrens råd står fast. Dette er poenget i teksten. Og så skal det altså se ut som om Herren har forlatt sitt folk når alle folkeslagene vender seg mot Jerusalem. Men dette er ikke annet enn det som Herren har forutsagt skal komme til å skje. Vi går ikke inn i alle detaljene i dette avsnittet, men vi hører hvorledes Herren lover i å frelse sitt folk i denne dype trengselstiden. Og denne frelse henger på det aller nærmeste sammen med det vi altså leser i det 10. verset her i kapittel 12. «Over Davids hus og over Jerusalems innbyggere vil jeg utgyde nådens og bønnens ånd. Da skal de skue opp til meg som de har gjennomstunget, og de skal sørge over ham som en sørger over sin enbårne sønn, og klage sårt over ham, slik som en klager over sin førstefødte.» For det første, når det gjelder dette ordet, så er dette et av de helt sentrale vers som vitner om Messias guddom. Det sies nemlig i dette verset: «Ikke de skal skue opp til ham som de har gjennomstunget.» Nei, det sies: «De skal skue opp til meg som de har gjennomstunget.»
Det er Herren som er den talende i dette verset. Og her sies det altså at Israels folk har gjennomstunget sin egen Gud. Og dette er altså et helt sentralt vitnesbyrd om Messias guddom fra Det gamle testamentet. Samme saken er profeten inne på allerede i kapittel 11, når det taler om hvorledes folket gir de 30 sølvpengene i forakt for Messias gjerning, de aktet ham ikke. Og så sier Herren om dette: kast bort til pottemakeren den herlige pris som jeg er aktet verd av dem. Altså, den folket forkaster og selger for 30 sølvpenger, det er Herren selv. Det er meg de har solgt for 30 sølvpenger. Det er det som sies her i kapittel 11. Og så ser vi dermed den meget nære sammenheng mellom budskapet om hvem hyrden er i kapittel 11 og kapittel 12. Den Messias som åpenbarer seg, som folket forkaster, det er Herren selv. Det er Israels Gud som er kommet i hans person, og som altså gjennomstinges. Verbet som brukes her for å gjennomstinge, det er et verb som anvendes som regel om voldsgjerninger i forbindelse med krig, når en med spyd eller sverd stikker igjennom kroppen på sin motstander og sin fiende. Og det er dette som bokstavelig går i oppfyllelse når Jesus lider døden på korset. Og da må vi lese fra Johannesevangeliets 19. kapittel. For sammenhengen sin del så kan vi lese fra vers 31 av. Det var beredelsesdagen, for at ikke de døde legemene skulle bli hengende på korset sabbaten over, for denne sabbat var stor, ba jødene Pilatus om at deres ben måtte brytes og deres legemer tas ned. Soldatene kom da og brøt benene på den første og på den annen som var korsfestet sammen med ham. Men da de kom til Jesus, så de at han allerede var død, og de brøt ikke hans ben. Men en av soldatene stakk et spyd inn i siden på ham, og straks kom det ut blod og vann. Den som har sett det, har vitnet om det, og vitnesbyrdet hans er sant. Han vet at han taler sant for at også dere skal tro. For dette skjedde for at skriften skulle bli oppfylt: ikke ett ben skal brytes på ham. Og igjen sier et annet sted: de skal se hen til ham som de har gjennomstunget. Det som skjer her, henger sammen med den forferdelige brutaliteten som en korsfestelse representerte. Det var jo slik med en korsfestelse at en ble hengende med armene til siden, slik som dette, naglet fast, naglet gjennom håndfestet, og en liten fotplate til å hvile benene på, der naglene også var kjørt igjennom. Så er poenget det at hvis en henger slik med hele kroppsvekten etter armene og ikke har noe å hvile benene på, da vil en meget fort dø av kveling. Det var det som var noe av det forferdelige med korsfestelsen. Hang en med hele kroppsvekten slik, så ville en kveles. Og dette var det som gjorde korsfestelsen til den lidelsen som det var. For at en så skulle kunne dra pusten, så var en nødt til å sparke fra med bena for å kunne dra pusten. Og så fikk en puste et lite øyeblikk, men det var voldte en så forferdelig smerte at en på ny slapp seg ned igjen. Og dette var det som
var under en korsfestelse. En henger til en så vidt må snappe etter været, støter fra med bena for å få puste, og så henger en igjen, og så går det sånn, time etter time. Og de som var sterkest fysisk, kunne henge sånn i et par dager. Jesus var så ille torturert på forhånd at han døde relativt raskt, etter bare 6 timer. Men når det står da at det var beredelsesdagen, og derfor skulle kroppen ikke bli hengende over sabbaten, så gjorde soldatene på den måten at de rett og slett tok klubber og knekket beina, leggbenene, til de to stakkars røverne som hang ved siden av Jesus, slik at de ikke lenger ville være i stand til å skyve fra for å få pusten. Og dermed så døde de av kvelning etter et par minutter. Jesus var allerede død, og derfor trengte ikke soldatene å bryte bena hans, slik som vi hører det her. I stedet kjører de et spyd gjennom siden hans for sikkerhets skyld. Han blir gjennomstunget. Og her brukes nettopp det verbet som handler om den voldsgjerningen som gjøres med spyd eller sverd. De skal skue opp til ham som de har gjennomstunget, sier de. Eller til meg som de har gjennomstunget. Dermed sies det også uttrykkelig at den Gud som er Israels Gud, han skal komme til å lide en voldsdød. Han skal gjennomstinges. Og det er denne lidelse, det er denne forferdelige død, som også forutsies uttrykkelig i Davids salme 22. Der hører vi salmen innledes med Jesu ord, som Jesus også roper ut når han henger på korset. Min Gud, min Gud, hvorfor har du forlatt meg? Og så beskrives hans lidelse videre utover i de 21 første versene av salmen. Og når vi kommer til vers 17 i salme 22, sies det også, de har gjennomboret mine hender og mine føtter. Og verset etterpå, de har kastet lodd om mine klær. Ingenting av det som sies i salme 22 er noe som kunne sies om David. Salmen er jo skrevet av David. Men disse ting som vi hører beskrevet i salme 22, de skjedde aldri med David som person. Det skjedde ikke med ham i hans liv. Derfor er ordene vi leser i salme 22 profetisk beskrivelse forut av det som skal komme til å skje med Messias i hans lidelse. Og salme 22 henger nøye sammen med også med salme 20 og salme 21, som begge i sin helhet er det vi kan kalle for messianske salmer, salmer som taler om den kommende Messias. Så salme 22 avslutter en trilogi på 3 salmer som alle handler om Messias. Den siste handler altså om Messias lidelse. Men denne siste salme 22 handler også om hans oppstandelse. For mens hans død beskrives i de 21 første vers, så beskrives hans opphøyelse i salmens avslutning fra vers 22 av. Han opphøyes, og hans navn skal forkynnes blant folkeslagene, sies det, på en slik måte at hedningefolkene også skal komme til omvendelse ved ham. Så dette er noe av den bibelske sammenheng vi står overfor i denne teksten, og som gjør dette avsnittet så utrolig betydningsfullt som det er. De skal skue opp til meg, som de har gjennomstunget. Den som er det talende subjekt her i Zakarias 12, det er altså Herren Jesus før hans komme i kjød. Og han vet meget godt at når han stiger inn i verden, blir menneske av kjøtt og blod, så er det med ett formål for øye, det er å lide døden for vår skyld.
som Gud av evighet, og Gud er ånd, ikke kjøtt og blod. Som Gud av evighet er han udødelig. Når han kler seg i kjøtt og blod, så er kjøtt og blod dødelig. Og han kler seg i kjøtt og blod for å kunne dø, for å kunne bli dødelig. Og på denne måten blir den udødelige Gud dødelig i mennesket Jesus Kristus i og med inkarnasjonen. Og dette er hemmeligheten i Bibelens budskap om Jesu person. De skal skue opp til meg, som de har gjennomstunget. Brutalt og konkret har det skjedd. Dette skal altså komme til å føre til Israels omvendelse. Det er en omvendelse som fører til dyp, dyp sorg i Israels folk. En sorg som bare har sin parallell i, men også sitt forbilde i, det vi leser om Josef og hans brødre. Og på mange måter er fortellingen om Josef og hans brødre forbildet på det som er forholdet mellom Jesus Messias og det jødiske folk. Josefs brødre selger Josef til slaveri i Egypt. Brødrene tror han er borte, brødrene tror han er død. Men Josef opphøyes, og når Josef til slutt gir seg til kjenne, fører det til gråt og stor forferdelse for brødrene. Men Josefs, det at de kjenner ham igjen, det blir samtidig også til deres liv. For det er Josefs trelldom og trellestand i Egypt som fører til at Josefs familie kan overleve den store hungersnød som kom til å råde i hele Midtøsten i denne perioden. Og slik blir altså fortellingen om Josef forbildet for det som skjer mellom Jesus Messias og hans jordiske eller kjødelige frender. De skal sørge sårt over ham, som en sørger over sin første, som en klager over sin enbårne. Og så beskrives det hvordan sorgen skal gå inn i hver eneste familie. Og dette konkretiserer at sorgen skal gjelde ikke bare sånn allment sånn i folkelivet, men det skal gå inn i hvert hjem, i hvert hus. Så det blir noe dypt personlig i folkets hus og familier. Det sies at det som fører til denne folkeomvendelse, det er at Herren utgyder over folket nådens og bønnens ånd. Den hellige ånd er omtalt tidligere hos profeten Zakaria, nemlig i kapittel 4, der vi hører om i forbindelse med gjenreisning av tempelet i Jerusalem, at Herren sier, ikke ved makt og ikke ved kraft, men ved min ånd, sier Herren. Og på samme måte er det ved Israels åndelige gjenreisning når de kommer til tro på sin Messias. Det skjer ikke ved makt og ikke ved kraft, men ved Herrens ånd. Og at den hellige ånd her kalles nådens og bønnens ånd, er uhyre betydningsfullt. Når ånden kalles nådens ånd, er det fordi ånden er den ånd som skaper behov for og rop etter nåde hos Gud. Det er en ånd som får mennesket til å rope, «Vær meg, arme synder, nådig!» Det er nådens ånd. Vi hører Jesus senere omtale den hellige ånd og si at når han kommer, skal han overbevise verden om synd, rettferdighet og dom. Nådens ånd overbeviser mennesker om synd, slik at menneskene roper om nåde. Og det Jesus sier i Johannes 16 når han underviser om dette, er at han sier han skal overbevise dem om synd fordi de ikke tror på meg. Hva
Og nettopp dette er den overbevisning som skal skapes når denne dagen kommer, og nådens ånd utøses. Nådens ånd skaper også bønn, og skaper bønn i den betydning av ordet som er den nytestamentlige bønn. Og her skal vi merke oss en sak som er ganske tankevekkende. Vi hører det fortelles om Paulus, at når han blir omvendt utenfor Damaskus og føres blind inn i byen, så oppsøker Herren en av sine disipler i Damaskus og sier: «Du skal gå og gjeste Saulus, han bor i den gaten som kalles for den rette, og legge hendene på ham.» Og så sies det: «For han ber.» Jesus sier altså dette som begrunnelse: «For han ber.» Hadde ikke Paulus bedt før denne tid? Jo, som fariseer så har Paulus i aller høyeste grad vært en som ba. Fariseerne ba fast 3 ganger om dagen, morgen, middag og kveld. Det hørte med til det som var den faste ordning, og som en meget nidkjær og overbevist fariseer, så har Paulus sannelig bedt i den betydning av ordet. Men nå sier altså Herren, for han ber. Det er først nå Paulus ber i ordets egentlige kristne forstand. All Paulus bønner tidligere hadde bare vært gode gjerninger. Og gode gjerninger, lovgjerninger, er noe som ikke aktes, og som i stedet regnes som skarn. Vi hører Paulus si det i Filipperbrevet. Men nå er Paulus en som har fått del i nådens og bønnens ånd. Han ber. Og det er dette som er tankegangen når vi leser det vi hører i dette ordet. Der den hellige ånd kommer inn, der får et menneske ubehjelpelig behov for nåden i vår Herre Jesus Kristus. En nåde som bare finnes hos han som blir gjennomstunget og som hang på et tre. Han hang der på vår skyld. Han hang der for å sone all vår synd, bære våre hårde hjerter med seg inn i død og grav, for at vi skal bli frie. Og så sender Herren nådens og bønnens ånd for å dra deg og meg inn til ham. Og hva er det nådens og bønnens ånd bevirker? Jo, sies det her, de skal se opp til ham som de har gjennomstunget. Og her brukes nøyaktig det samme ordet som anvendes i 4. Mosebok kapittel 21, der vi hører tale om kobberslangen. Folket er under Guds dom. De bites av slanger som er giftslanger, og mange dør i leiren. Og når Moses går i forbønn for folket og ber Herren om å frelse dem, så sier Herren: «Du skal lage deg en kobberslange, sette den på toppen av en stake, og så vil jeg gjøre slik at hver den som er bitt og ser på slangen skal leve.» Og det ordet som brukes her i grunnteksten for å se, det er nettopp samme ordet som anvendes her i Zakarias 12. De skal se opp til han som de er gjennomstunget. Og gjennom å se ham så får de livet, akkurat som Israel fikk det ved å se på kobberslangen. Ved å se på kobberslangen blir de fridd fra slangens gift. Ved å se opp til han som blir gjennomstunget, er det vi òg fris fra slangegiften, nemlig djevelens bitt, som har underlagt oss under syndens og dødens herredømme. Vi skal se opp til ham, og så skal vi leve. Det er budskapet som ligger i denne teksten, og vi skal takke Gud for at han på denne måten har talt til oss om hva vi eier i ham som blir gjennomstunget, og samtidig gitt oss lys
over tider som kommer. Med det setter vi punktum for kveldens bibeltime, og fortsetter i neste gang i kapittel 13 og 14. Ære være Faderen og Sønnen og den hellige ånd, som var og er og være skal, en sann Gud, høylovet i evighet. Amen. La oss sammen be Herrens bønn. Vår Far i himmelen, la navnet ditt helliges, la riket ditt komme, la viljen din skje på jorden slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgir våre skyldnere. Og la oss ikke komme i fristelse, men frels oss fra det onde, for riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen. Ta imot Herrens velsignelse. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen. Med det sier vi takk for i kveld. Vel hjem til alle sammen.